Jeg har blitt spurt om jeg har lyst til å bidra med noen tips til bærekraftige julegaver. Det kan jeg selvfølgelig gjøre, litt i kraft av at jeg jobber med klima og miljø til daglig. Så nå skal jeg komme med noen tips, inspirert av min favorittjulefilm. God jul, Emma Hall.